Markus, i går så ga du beskjed til Rosenborg om at du ikke ønsker å fortsette i klubben etter nyttår. Hvorfor det? Jo, det stemmer det. Jeg har egentlig hatt litt mer tid å tenke nå når jeg har vært skadet i tillegg. Så det er ikke noen sånn avgjørelse som blir tatt akkurat her og nå. Det er vel en tanke som har slått meg egentlig i flere måneder. Jeg er såpass åpen og ærlig av meg som person at jeg tror at det viktigste jeg kan gjøre i det tilfellet her er å være ærlig med klubben når jeg har fått den følelsen som jeg har. Det er jo både sportslige faktorer og familiære faktorer som er med på at jeg tar den avgjørelsen som jeg gjør. Og så er det jo ikke en lett avgjørelse. Det er jo ikke noe tvil om at Rosenborg er liksom klubben i mitt hjerte. Men jeg føler at det er den beste og mest ærlige måten å gjøre det på, og si fra såpass tidlig som jeg gjør det da. Og da lurer jo selvfølgelig alle på, hva er planene videre når du da ikke er Rosenborg-spiller 1. januar? Veldig vanskelig å svare på akkurat her og nå. Jeg har ikke lagt noen plan videre. Jeg har ikke lagt opp. Så får man egentlig bare ta ukene som de kommer. Det eneste fokuset mitt nå er at jeg kommer til å være 100% profesjonell. Vær den lederen og vær den personen som jeg alltid har vært i gruppa, og gjør alt jeg kan for at vi skal vinne fotballkampen. Det at du sier fra om det her nå, det er jo god stund gjennom sesongen. Var det for å roe ned situasjonen? Altså, du har jo fått veldig mange spørsmål, selvfølgelig eksternt, men også sikkert internt i Rosenborg. Ja, altså litt både og. Og så er det for, også for min egen del da, og familien sin del, med tanke på at det har vært en del diverse ting som vi ikke trenger å gå helt inn på, men som har tatt mye energi. Nå får jeg liksom sluppe meg innan meg fri, for stått på fullt og helt på trening og i garderoben, og gjør den jobben, og så slipp alt det utenom å bli ekstra støy selvfølgelig. Det tror jeg kan være en noe positive prosent der da, som kan være positivt for laget. Det er en ung spillergruppe, og jeg ønsker ikke å være ordnende og styr om alt annet rundt når jeg har egentlig kommet til den avgjørelsen som jeg har da. Det betyr jo at, som du sier, at Rosenborg-karrieren går mot slutten, og du begynner jo å bli en relativt litt eldre mann i fotballsammenheng i hvert fall. Hvordan vil du oppsummere de årene du fikk her da? For at det har jo vært et Rosenborg dessverre i en del motgang, og så har jo du vært svært uheldig og fått noen smeller og noen skader som har gjort at du har fått noen opphold. Ja, så det er et ord som beskriver det veldig bra, er jo veldig turbulent da. Det har vært mange fine, gode øyeblikk. Det har også vært mange steintøffe. Jeg har lært utrolig mye, både som fotballspiller, men også som menneske. Jeg synes det er utrolig gledelig å se noe som jeg mener har tatt en veldig sånn positiv retning, er jo den supporterkulturen som har blitt bygd rundt laget nå. Jeg føler fra det året jeg kom hjem og til nå, så har det vært alle bortefelt har vært stappfullt. Interessen har nesten blitt større, sånn som når vi feirer på fotballskolen. Den interessen som er for Rosenborg har nesten bare blitt større og større. Og så tror jeg det er vanvittig viktig og bra at vi kan være litt realistisk. Jeg tror historien til denne klubben er såpass stor at det er vanskelig hvis vi hele tiden skal tenk på det når vi ser på dagens utgave av Rosenborg. Det tror jeg kan ha vært litt problemet før. Så jeg håper og tror at det er en veldig positiv fremtid for den klubben her. Jeg synes jo det vi har levert den siste tida har vært veldig lovende, veldig bra. Og så ønsker jeg og håper jeg at det blir som det beste laget i Norge om ikke alt for lenge. Greit, da ønsker vi lykke til resten av sesongen og med det du må finne på å gjøre fram i januar. Takk for det.